I 2006 fikk jeg min største drøm oppfylt. Noe jeg har hatt lyst på i flere år. Jeg fikk katt. Etter flere år med mas etter en katt, tok jeg endelig muligheten opp. Katten til venninna hadde født, og kattungene skulle bli gitt bort. Men ingen ville ha tassen. Jeg begynte å mase enda mer. Mase på denne katten jeg hadde så utrolig lyst på. Til slutt sa mamma og pappa ja, og jeg ble verdens lykkeligste menneske. Jeg husker fortsatt første dagen når vi skulle bære tassen til meg. Du skjønne tassen ble født bare noen få meter nede i gata. Den lille, svarte og hvite, søte skapningen. Katten jeg endelig kunne kalle min. Eller familien sin da. Jeg husker fortsatt tassen sin første kveld hjemme hos oss. Det var uvant, og hun var litt redd. Ja, tassen er jenta. Jeg husker vi hadde en stol hun gjemte seg unna. Etter hvert som tida gikk, ble tassen mer og mer komfortabel hos oss. Og selv om mammen en gang i ny og ned kom og hentet tassen og stakk av med henne, ble tassen en del av familien. En stor del av familien. Du vil ikke tro hvor masse kjærlighet den katten der har fått. Så endelig mye kos og kjærlighet. Hele familien elsker henne. Og selv om hun egentlig er en ganske sure katt, har hun sin egen rare og morsomme personlighet. Og jeg vet hun elsker oss også. Verdens søteste tassjenta. Det er kanskje vanskelig for noen å forstå at det går an å bli så knyttet til en katt. Men det er faktisk mulig. Katten blir jo en del av familien, og er der faktisk for deg gjennom vanskelige tider. Det er gjennom vanskelige tider tassen har vært viktigast for meg. Gjennom tidene med usikkerhet og tårer. Gjennom tider hvor vennskap har blitt brutt, hvor usikkerheten har slått til, hvor krangler har tatt nye vendinger, drama og hele pakka. Tassen har alltid vært der. De siste dagene før jeg kom ut av skapet, var tassen en viktig støtte for meg. Hvordan? Spør du deg selv. Katten kan jo ikke akkurat sitte der og snakke med deg. Nei, katten kan ikke det. Men de forstår når du har det vondt. Tassen forsto at jeg hadde det vondt. Tassen lå i senga med meg, koste med meg og bare trøstet meg på en måte ingen andre kunne. For jeg stengte meg en del inn på rommet de siste dagene, usikker som jeg var. Men tassen var der. Alltid. Tassen har vært med oss gjennom mye. Mye gleder, triste tider, latter, sorg, høydepunkter, prøvelser, alt. Hun har levd et godt og langt liv. Men nå er det slutt. Du skjønner, den siste tida har tassen fått masse svulster i ørene. Tassen har nå vært gjennom et par kurer, men det kommer alltid tilbake. Operasjonen for å fjerne disse svulstene er dyr. Og tassen har det vondt når hun ikke er på medisiner. Det nærmer seg slutten, og det skremmer meg. Eller det er slutten. Livet til tassen er inne i sin siste fase. Jeg griner. Tassen har betydd og betyr utrolig mye for meg. Jeg elsker henne. Det kan være vanskelig å forstå, men jeg gjør det. Tassen har vært hos oss i snart 11 år nå. 11 år. Hvordan kan du ikke bli glad i en så søt og liten skapning på 11 år? Jeg kommer til å klare meg, men det er ikke det. Jeg vil bare ikke tenke på at neste gang jeg kommer hjem, så er ikke tassen der lenger. Tassen har alltid vært der, og vi har knyttet et sterkt bånd. Et bånd som kan være vanskelig å forstå. Takk for alt, verdens beste, søteste og herligste tassjenta. Du skal ikke lide lenger. Jeg elsker deg. Hvil i fred.